Da er vi inne her fra videoteket Mix i Kristiansand, hvor Redd Barna har alliert seg med Johan Barnevandrer. Og vi har signeringer, vi har boller til inntekt for Redd Barna, og vi har snart mange røde neser. Det er så kjekt å få være med på den dagen her, og få lov til å være med og gi oppmerksomhet til barn som vandrer i dag. På den dagen som Johan har release på DVD og Blu-ray, så er vi kjempeglad for å kunne fokusere på de barna og samle inn midler til at de kan få det bedre. Til alt som trengs for at barn i andre verdener som må ut og vandre selv og være helt alene og klare seg selv i livet, at de kan få hjelp, få lov til å være barn. Jeg gikk rundt med dem på skolen og så viste alt foran til hele klassen. Ja, det er veldig gøy. Nå spiller de musikk, og så danser de, og veldig god stemning. Filmen handler jo om barn som har det vanskelig. Så det passer veldig bra, for det er jo det Redd Barna prøver å redde barn som har det vanskelig da. Jeg synes det er veldig fint. Hvis vi kan få inntekt til Redd Barna, så stiller jeg gjerne med røde nese. Det er greit å kunne støtte dem, ja. Sånn at de også kan få bolle.